Velkommen tilbake til min kanal! I dag så er jeg her med min lillesis, Julia! Yay! Vi skal filme video sammen, og i dag skal vi filme en ganske syk og skummel video. Du er litt redd, vet jeg. Ja. Ja. Men først så skal jeg bare fortelle at grunnen til at hun her har på litt sminke og sånn i dag, det er fordi at jeg sminket hun på en video i stad. Det er grunnen. Hun går i 7. klasse og bruker egentlig ikke sminke. Så hvis dere har lyst til å se på videoen der jeg sminker Julie, sånn som det her, så er det bare å klikke på linken i bio, så har jeg linka til deg. Over til denne dagens video, holdt jeg på å si. I dag så skal vi filme en skummel video. Jeg skal ærlig innrømme at jeg gruer meg litt, jeg også. Så vi skal snoke i telefonene til hverandre. Nei. Jeg tror faktisk at hun har en del på telefonen sin som jeg ikke vet om, eller som jeg kommer til å få sjokk av. Tror du? Ja, kanskje. Jeg har jo selvfølgelig en del på min telefon, som Julie kanskje ikke har bra av å se. Ja. Her er Julie sin telefon. Jeg la faktisk ut en Snapchat i sted på snappen til, fordi Julie har Snapchat. Jeg er veldig, veldig spent på den telefonen her, så ærlig innrømme det. Ok, kan du låse den opp? Når vi bestemte oss for å filme det her, så sa jeg til Julie da streng beskjed om at hun ikke skulle slette noen ting, fordi da sletter hun helt sikkert noe hun ikke vil at jeg skal se. Hva er det du egentlig er reddest for at jeg skal finne her? Bilder. Bilder, det er det du er redd for? Ja. Ok, så bakgrunnsbildet ditt er veldig søtt og fint. Du står oppe på et fjell. Ok, og så er jeg veldig spent på, la oss gå inn på bilder. Nei! Jo, albumer, favoritter, alle bilder. Oi, du har 1200 bilder. Ja. Det er veldig mye, skal jeg si deg. Noen screenshotter og videoer. Ja, du har veldig mange videoer da, det er jo musicless. Er det ikke det? Ja. Så, men jeg er veldig spent på de screenshotene her. Og har du tatt... Det er bare sånne fine kommentarer. Fine kommentarer, ja. Da har vi masse videoer her fra Musical.ly. Jeg kan linke til Musical.ly hennes, eller skrive brukernavnet hennes her, sånn at dere... Ja! Så dere kan følge henne. Og der har vi... Åja, Sofie Elise og Marcus og Martinus. Hvorfor har du det, Ville? Jeg vet ikke. Her? Jeg vet. Nei, men har du tatt screenshot av at Agnete har... Ja. Ja, jeg måtte beholde det. Sendte du det til Agnete? Nei. Har du et screenshot? Å, har du et bilde av meg? Ja. Å, synes du det bildet er fint? Ja, veldig. Takk. Katten! Se hvor søtt den ligger. Oi, se der, ja. Pappa. Der var pappa, ja. Hvor er det her, da? Det er på Savaren, der jeg var på ferie. Ja, ok. Å, her er deg og meg i Florida. Sykt koselig, og så har du masse fra Florida her, ja. Ja. Ja, video fra når jeg holder slange, ja. Hvem kan dere finne på kanalen, forresten? Neimen! Er det deg? Snap. Er det deg? Ja. Hun, nei, men der er oss igjen! Ja. Når vi hoppet på trampoline, så har vi et bilde av deg og... Mina Jakobsen. Mina Jakobsen! Og ja, det var på meetupet. Ja. Så da tok du bilder med alle youtuberne. Ja. Åh! Det gjorde vi faktisk. Vi tok faktisk bilder av det der på skolen. Vi tok frem mobilen, og så gikk vi inn på do, og så tok vi bilder. Hvorfor? Fordi vi syntes det var så kult. Ja, litt sånn tatovering. Ja. Se, der er det noe crazy greier! Hva er det du gjør her? Hva gjør du? Hva er det du gjør? Kjeder meg. Hva er det der? Det var bare gøy, da. Da tror jeg vi er ferdige med bilder her. Hva slags andre kule apper er det du har her, da? Vi kan jo gå en liten tur inn på Snapchat. Her er det en som har skrevet at dere er veldig sister goals. Well, thank you. Mormor, fin. Det var koselig. Snapchat var ikke akkurat sånn veldig spennende da, men det er bra da at du ikke har så veldig mange ting på Snapchat. Ja. Sånn lagret... Nei, ikke nei. Her ja! Men det er faktisk et bilde der som du ikke må se på. Hvorfor? Nei, du må ikke. Nei, hvorfor? Nei, du må ikke. Hvorfor det? Nei! Du sa til meg at du ikke hadde noen hemmelighet for meg. Hva er det som er privat her? Oi, se der ja. Har du og vennen din hatt det litt gøy med sminken? Ja. Nei! Var det her? Ja, jeg synes jeg var så brun der. Sitter du på do? Nei. Vi kan... Har du nøtt eller sannhet? Hvem er det du spiller det med? Vennene mine. Hvem er dine venner? Julie spiller det spillet her. Altså, nøtt eller sannhet. Nå skal vi se hva slags dirty greier. Det er en barn eller tenåring. Hva er det dere pleier å spille da? Barn eller tenåring? Tenåring. Okay!
ok. Velg en spiller og velg nøtt eller sannhet. Kos deg, ok? Nøtt. Spis en teskje. Åja, det var kjedelig. Nøtt. Bli skilt i 60 sekunder. Det er bra. Hold deg til den appen. Ok, skal vi gå på meldinger? Sara, er det beste mannen? Nei, vi hadde en liten diskusjon, så du må ikke la meg til å skrive. Ok! Hvorfor skriver du hvorfor ringer du meg? Nei, fordi jeg visste ikke hvorfor jeg bare lurer på hvorfor du ringer. Ok, det var ikke frekt ment, liksom? Nei. Ok, for det hørtes litt frekt ut. Ok, ikke ditch folk, folkens. Det er jævlig kjipt. Jeg ble også ditchet hele tiden, og that's not cool, you know. Men hallo, du kan alltid liksom komme til meg. You know. Ikke dere mobber da, dere får ikke komme. Nei. Dere er ikke invitert. Har du noen gutter her? Hvorfor har du ikke noen gutter her? Jeg og pappa. Du har ingen gutter her? Nei. Notater. Her står det, lese bloggen til Isabel. Åh, har du det på notater at du husker å lese bloggen min? Jeg sa til Markus at jeg var høyere enn han, og så sier han at han ikke er i puberteten. Hæ? Hva er det for noe? Hva liker du å gjøre på fritiden? Hva er det her for noe da? Det er sånn at jeg prøvde å lage en YouTube-video, så fant jeg opp spørsmål og sånt. Hvorfor har du han der? Det har ikke jeg skrevet. Hva betyr det? Shit! Det er han jeg har på date med. Hvorfor? Hvor har du fått det navnet fra? Nei, jeg bare hørte det, så bare jeg spørte det. Går det rykter om det? Hæ? Eller, nei, men jeg husker ikke, fordi det var lenge siden. Julie, hva faen? Ja, men jeg hørte det, så skal jeg søke han på Google også. Ok, hva synes du da? Nei, jeg så han. Jeg glemte det. Jeg skal være etter. Nei! Jeg åpner opp porten og føler meg fri. Det var en sånn sang. Og jeg ønsker at dagen ikke skal gå forbi. Herregud, så mange notater du har her, da. Vennene mine, hjerte. Å, er det her vennene dine? Ja. Hallo, så koselig at du har sånn her. Hva er dette? Åja, det var en sånn app som heter, jeg husker ikke hva den heter, men det er sånn hvor mye prosent. Ja, skjønner du? Nei, jeg skjønner ikke. Ok, la oss se her om du har noe mer gøy. Sist du brukte på telefonen med, hva er det du har pratet med her? Mamma, meg, Sara, Sunniva, Julie, Sara, Sunniva, Hanne, Sara. Internett! Har du googlet? Martine? Jeg leser jo bloggen deres, da. Ja, så du har lest bloggen. Du skrev litt feil, da. Du skrev Martin V. Linde. Jeg vet. Har du dårlig tid, eller? Ja. Skal vi se på logget her, da? Går ikke det, da? Går det ikke an å se... Nei, jeg sletter den. Hvorfor? Jeg gjør det hver gang. Crazy girl! Jeg vil se loggen din. Da er det nesten ikke noe mer her, YouTube, da. Men der har du jo ikke noen videoer eller noe. Har du ikke sett de to videoene mine? Nei, jeg har vært litt opptatt sånn. I'm busy, you know. Ja, men det var den telefonen. Ferdig. Det var ikke så ille da. Det var bare et par litt sånn rare bilder av deg. Du hadde ingenting å være stresset for, liksom. Jeg synes i hvert fall det var sykt gøy å snoke i telefonen din. Du er min lillesøster. Du er 12 år gammel, så selvfølgelig så er jeg nysgjerrig på hva du driver med på social medias og sånne ting. Men det er veldig bra, sa Julie. Da tenkte vi at Julie skulle få snoke i min telefon, og det skal hun få gjøre. Men det blir en annen video. Vi skal gjøre det nå, men den videoen kommer etter denne her. Så det er bare å følge med på neste video, for da får du se alle mine hemmeligheter. Jeg er faktisk livredd for hva Julie kommer til å finne her på min telefon. Det er veldig mye på den, så ja, jeg er redd. Så nå skal du få snoke i min telefon. Så jeg håper dere likte denne videoen her. Gi meg gjerne en stor tommel opp. Husk å abonnere på kanalen og trykk på bjella ved siden av. Da får du også beskjed om når neste video kommer, hvor Julie snoker i min telefon. Så det er bare å følge med. Det er ikke lenge til. Følg meg på sosiale medier, så prates vi. Ha det! Ha det! Følg med på del 2.